strykeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha en form for tilgjort enkelt hagested? Er det noe vi har brukt for daglig? Er det noe vi synes er ubehagelig? Kan det sages, kan det knages? Er det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål, studio 19. Med Borge i midten, trio og publikum og prydpanel. Det en fornøyelse å kunne koble inn hele det resterende Norge og invitere til en runde fra Studio 19 her med 20 spørsmål. Og det nesten en enda større glede å ønske velkommen til et høyst nærværende, elegant, velbeslått og lojalt publikum! Yeah! Hjertelig velkommen alle sammen, og takk til alle som lager oppgaver. Det strømmer på, og vi så glad for det. Så har vi en trio med oss. Det Eivind Thoresen Skarpaas som leder den. Hvem det som med dette orkestret? Det på bass. Ole Marius Melhus. Og på trommer Toto Hansen. Yeah! Så har vi, ja, elitegruppa jo et ord som ligger på tungen da, det panelet. Og der har vi altså Øystein Bakke. Hei, Øystein. Hei. Så arbeider vi oss ute på flanken der. Lene Kongsvik Johansen. Trond-Viggo Torgersen. Hei, Trond-Viggo. Hei, Knut. Og Sille Biermann. Hei, hei Sille. Så får vi altså gledelig mye post med oppgaver på. Her et lite kattepusbilde. Så søt. Det en sånn kattepus, ned i en sånn sekk? Nei, jeg spikret opp på veggen, så det ikke så veldig søt. Det? Den ser ut som den henger på veggen der. Gjør det? Det der noe i kunsten som kalles stillleben. Ja, det helt stille, men lever fortsatt. Ja, jeg tror det. Ja. Vi sier det. Det Mona Holst Torstensen fra Stavanger, som har laget en oppgave. Og panelet holdes jo diskret utenfor dette her, men vi som ikke i panelet, vi kan jo lytte til oppgavene, eller se den på en plakat. Valpefett. Valpefett. Ja, reaksjon på den, det lovende. Kjære panel, ordet ett, men det sammensatt av to. Vi kan vel rett og slett si at dette konkret, og at vi i dyrerike. Åh. Det dyrerike noe som gjelder oss mennesker? Ja. Begynner med der? Begynner der, vi. Ja. Aldri dumt. Det noe man kan ta og føle på? Ja, du kan det. Du kan det. Fordi at det en del av oss? På, en del av menneskekroppen? Ja. Ja, men så det det, eller så det ikke, det ikke noe vanskelig. Jo, det kan være det. Og har vi kjøpt og hengt det på oss? Spisformulering der. Kan den løsnes og tas av, som for festlige anledninger, og vi sendes rundt? Nei, det går ikke, Øystein. Det er mulig at det ønsker om det, men vi kan ikke det. Nei. Men har vi på en måte, det utvekster? Utvekster. Jeg kjenner til forholdet utvekster, så bare vi kan ta oss en utvekstprat en dag, men nei, ja og nei. Det ikke noe alle har dette her? Nei. Jeg har bare halvparten av befolkningen, det du mener? Ja, kanskje det. Det litt sånn kjønnsavhengig? Nei. Det litt sånn at hvis man får det, så det litt kjedelig? Det er jo ja, kjedelig. Det helt harmløst, men... Er det en pryd å ha det? Det vel ikke ansett å være det. Nei. Men man tenker å gå til psykolog og snakke ut om det, selv om man har det? Det synes jeg å ta i. Når man har fått dette, melder man seg inn i en annen gruppe med likesinnede, og så prøver man å bli kvitt det? Det har jeg aldri...
Nei, men det ikke noe, det ikke så attraktivt å ha det at man liksom, jeg finner ut at nå jeg snart 48, nå har jeg fått det, og da jeg vil ikke gå og slenge med det resten av livet, så nå prøver jeg å bli kvitt det på en vis. Rar problemstilling egentlig, men... Men er det noe man vil bli kvitt? Mange vil nok det, ja. Men det vil si at man i utgangspunktet er kanskje til og med født med det, at vi går så langt tilbake i historien. Jeg tror ikke det angår nyfødt i veldig stor grad. Okay. Er det en livsstils tilvekst på vårt jordiske hylster? Ja, det kan det nok sies å være, ja. Har det med vekt å gjøre dette her? Ja. Er det en dobbelthake? Hva? En bilring? Nei. Dobbelthake? Ølrom? Nei. Men er, okay. Skal vi, Engleringe? Vi må finne ut hvor det sitter. Nei. Sitter det nedenfor skuldrene? Mesteparten, ja. Mesteparten? Dere er jo på sporet. Kan vi ikke ta en oppsummering som vi klarer å gjøre når vi er veldig usikre? Det er noe man gjerne vil bli kvitt som har med vekt å gjøre. Ja. Det sitter for det meste nedenfor hodet. Ja. Ja, så av en eller annen grunn så er jo mye, det meste der da. En pelikanhake da. Hva? En pelikanhake? Nei. Nei, men er det egentlig fordelt over hele kroppen? Ja, det ikke kan sant? Det så det er liksom underhudsfett eller det er liksom cellulitter og sånn. Appelsinhud. Hva? Appelsinhud. Nei. Det var en tendens til applaus på underhudsfett, så det... Ja, ja, jo, vi begynner å nærme seg her nå. Nærmer oss på underhudsfett. Ja, er det en måte å formulere fedme på? Ja. Ja. Ok. Kvapse. Tjukkeboller liksom. Kvapse, feite, tjukke. Ja. Men er det er antageligvis ikke en sånn rent medisinsk, latinsk titel på det. Det er ikke sånn valpefett. Det er litt sånn... Hva? Var det Lene eller var det Lene. Silje? Ja, Lene. Gratulerer, du fortsetter stil. Men jeg synes vi må sende en premie til Mona Holst Torstensen i Stavanger. Gratulerer. Men hva er det for da for noen da? Da får de et brettspill som er i handelen, som mirakuløst nok heter 20 spørsmål. Tenk på det, er ikke det tilfeldig? Ja, det er veldig rart. Det er utrolig flott. Snort. Vi har flere oppgaver, denne gang et kort med botanikk på. Anne-Karin Tveit fra Vennesla har sendt oppgaven, og den skal studeres og registreres. Pølsemaker. Pølsemaker. Anne-Karin har laget en oppgave som er i ett ord bestående av, eller sammensatt av to. Det er dyrrike, og det er konkret. Ja. Som sist. Ja. Er dette noe vi mennesker er? Ja. Og er det en yrke? Noe som man må jobbe litt med for å få? Ja. Altså, bra åpning. Er det mange fine uniformer som er forbundet med dette yrket? Nei, det er vel ikke først og fremst uniformeringen som vekker beundring. En liten hatt, kanskje? Hva? En liten hatt. Er man så stolt av dette? Kan tenkes at man har det på hodet. Er man så stolt av dette at man gjerne sier i selskaper at jeg er dette? Nå skal dere høre her, ja. Nei, det er vel opp til den enkelte å skryte av jobben sin, men jeg tror ikke det er så vanlig. Men det er et vanlig yrke. Ja. Er det et gammelt og godt yrke? Ja. Det er sånn håndverkeryrke hvor vi bruker hendene og holder på. Ja, kan du si. Men er det kun menn som holder på med dette? Vil det komme til kjønnslikestillingen et skritt nærmere? For å svare det helt rystende åpenhjertet, Sille, det vet jeg ikke. Men jeg tror det er maskulint dominert, jeg tror det. Ja. Er det et mer sånn kallenavn på et yrke? Nei. Det er yrkestitlen. Yrkestitlen. Ja. Men er dette et yrke som har vært ganske likt i flere hundre år? Ja, det har vel vært endringer selvfølgelig, men relativt stabilt må vi tro da. Ja. Er det fysisk tungt i grunn? Det kan nok være det. Er de utendørs? Nei. Innendørs, fysisk tungt. Arbeider de med varme metaller? Eller arbeider de med varme metaller? Varme metaller? Ja. Hvor? Ja. Varmer man opp metallen og nei, man, nei. Man gjør ikke det. Er det en lyd som er vanlig når man er... Ja, kanskje.
Kanskje det. Ja, det mye lyd og halloi i bildet her? Ja, så mye halloi, tror jeg. Men, jeg synes det var litt rart. Jobber med penger og tall og økonomi og sånne ting? Det er jo en, selvfølgelig en del av det hele, men det er ikke først og fremst det. Men du vet ikke om det er mer menn enn kvinner? Jeg tror det. Du tror det er mer menn? Ja, jeg tror det. Men du er ikke sikker? Laver det et eller annet produkt som man er nødt til å betale mye for? Ja, man er i hvert fall nødt til å betale for det. Ja, men er det man betaler mye for det, vil du si? Synes du det er dyrt? Nei, jeg har aldri slått noe at... Arbeider de med veldig små ting? Ja. Store og små ting. Store og små ting. Men det produktet de laver, spiser man det? Ja. Ja! Er vi inne også? Pølsemaken! Ja! En pølsemaker der som tar svennebrev og kan eventuelt bli mester. Og du og du. Eivind, ikke, hvis vi hadde spurt om musikk, hva hadde du spilt da, Eivind? Pølse med lumpe. Kunne ha spilt kjenningsmelodien fra den utmerkede norske filmen Den forsvunne pølsemaker, for eksempel. Ja, for eksempel. Meget naturlig nok. Husker vi første linje der da? Pølsemaker, pølsemaker, hvor har du gjort av deg? Pølsemaker, pølsemaker, du må ha fort av deg. Nesten korrekt, nesten korrekt. Jeg tror Leif Juster hadde hatt det. Vi har fått nytt blomsterkort. Pent. Olaf Midtveit Kausland fra Glesvær på Vestlandet har laget en oppgave som... De privilegierte nå skal få stifte bekjennskap med. Reisefølge. Reisefølge. Olafs oppgave, kjære panel, er et ord sammensatt av to. Dyrerike og konkret. Veldig mye sånne oppgaver. Veldig, bare planker dette her. Ja. Enkle saker. Og det har med tobent å gjøre. Ja. Ja. Mm. Ja, er det en ting som vi mennesker omgir oss med? Ikke ting. Mer enn er det noe vi gjør da? Holder vi på med det? Ja, ja. Når vi er. Ja. Det er når vi er. Når vi er, gjør og holder på med og har ting og alt. Ja, og når vi er det så gjør vi noe med det. Fordi at vi er sånn. Ja. Nemlig. Ja. Litt uspesifisert. Nei, da, vi har det helt klart. Er det flest damer som gjør dette her? Nei, det tror jeg er hipp som opp. Vil jeg ha blitt erklært arveløs hvis jeg kom hjem til mine foreldre og sa at jeg har bestemt meg for å bli dette nå i en alder av personalder? Nei, jeg tror du ville kunne regne med å inkassere arvelotten relativt ubeskåret. Er det en aktivitet? En slags aktivitet, ja. Det er, aktivitet. Er det jo barn dette her? Eller bør de gjøre det? Eller bør de kanskje ikke gjøre det? Tre spørsmål der altså. Ja, det er kinderegg-spørsmål. Helt små barn tror jeg vi må holde litt utenfor. Ja, på grunn av størrelsen, eller? Er det vanskelig for dem? De er så små, vet du, så de... Er det vanskelig for dem å utføre dette? Ja, vi kan si det sånn. Men må man ha masse remedier for å gjøre det? Masse utstyr? Det avhenger av veldig mange ting. Går det inn under sport? Nei. Nei, det gjør det ikke. Går det inn under jøgleri? Nei. Nei. Stiller man seg opp og gjør dette for veldig mange andre mens de ser på? Er det vanlig? Vanskelig å følge resonemanget ditt nå, Øystein. Lønner det seg å være fler som gjør det sammen? Det går på en måte ut på det. Ja. Er det fordi det er hyggelig? Ja. Det er litt sånn lagspill Men det er ikke noe sportsaktig over den aktiviteten. Nei, det er ikke noe direkte med sport å gjøre, nei. Men er det noe sånn kultur over det da? At man synger og spiller eller gjør noen andre ting? Vi kan ha det. Er det noen form for kroppskontakt? Liksom, hvis jeg skal prøve å få en god relasjon til et nytt menneske, så henger jeg meg om halsen på vedkommende og sier, skal du være med og dit på det som er her? Skal du være med nå? Skal du være med ditt? Ja, men altså, XXX da, for jeg vet jo ikke hva det er. Nei, det er derfor du står her og spør. Ja, det. Men jeg får jo aldri noe svar. Jo, altså, du kan godt gå bort til et menneske og ditt, og du, altså, ja. Og foreslå. Det kan du godt gjøre. Ja. Har du noe med reisevirksomhet? Ja! Kjære turist!
Hva? Charterturist? Nei. Men det er turist i navnet? Nei. Er det med mindre reise? Ja, kom igjen. Reisedeltaker? Reiseguide? Ja. Reiseguide? Nei. Operatør? Nei, det reiser jeg ikke med. Er reise i siste del av ordet? Nei. Det er reise... Følge? Ja! Den hadde jeg ikke trodd skulle komme så kjekt. Nå, kanskje ikke fra meg? Nei. Men Eivind, hva var det musikken for noe? Ja, det var noe som David Foster har laget. Det var David Foster. Man in Motion. Man in Motion, den tror jeg ikke står øverst på panelets musikkkunnskap. iPod-liste, det var veldig pen. Filmen St. Elmo's Fire. Akkurat. Man in Motion, altså. Vi er inne i den store... Vann i motion, ja. Som formiddagstreken. Ja. Mer blomsterkort. Ja. Veldig trend her nå. Det er fint det. Ja, koselig det. Vi har fått et... det kommer fra Oslo. Det er hyggelig at det kommer noe derfra. Gjørold Einerkjær fra Oslo har laget en oppgave. Og den får ikke panelet se i hvert fall. Langt derifra. Kontorlandskap. Kontorlandskap. Hva skal vi si om dette? Jo, det er en oppgave i ett ord som er sammensatt av i hvert fall to. I hvert fall er det... Ja, nei, ja, vi holder oss der. Ja. Vi skal vel... Det er konkret, og vi er nok... Ja, strengt talt så er vi innom hele rikesmæla. Hvorfor da? Ja, vi er jo det. Er det fordi dette er... Men fokuser på... Planterike da, og litt mineral her og der, og så kommer vi ikke utenom dyra heller, på en måte. Men dette er en eller annen et litt svær ting med et skaft. Det hører jeg. Jeg var veldig med deg i første del av den formuleringen, ja. Men så ble det bare tøv. Ja, det er veldig svært. Ja, er det i bevegelse på noen tidspunkt? Nei, det står stort sett står i ro. Nok så i ro, ja. Er det laget på fabrikk? Ja. Etter mål av noen som er ute i naturen, siden du insisterer på det planteriket ditt også? Etter mål av? Ja, det er noe man kopierer som egentlig vokser ut, og så laver man det på fabrikk, og så... Nei. Vil jeg kunne ta med meg noen inn i det overnatte inne her? Ja da, det går an. Ja. Og det er noe transportmiddel? Nei. Nei, det står i ro. Ja. Ok. Men det gjør de fleste transportmiddel. Ja. Og natten gjør de det. Jeg lurer sannelig på, Øystein, om ikke jeg har sett akkurat det du skisserte der fra din side. At jeg har vært inne i det. Ja. Sier du det? Så du kanskje melder deg ut? Ja, da er jeg inntabil forresten av dagen. Men man går inn i noe, og så blir man der. Og det er ganske stort. Ja, man blir der. Hvorfor er man der da? Er det fordi at man har det utrolig morsomt når man er inne der? Varierer, tror jeg. Ja. Men du sa det var en stor ting. Ja, det er gjerne litt format på dette her. Men går man inni der, altså? Det er poenget. Ja, det er poenget. Er det for å unngå vær og vind? Nei, ikke først og fremst. Men er det vanskelig å komme ut? Nei, det finnes ikke vanskelig. Nei, så er det dører. Hva? Det er dører, da. Ja. Er det plass til å løpe rundt inni der? Ja, det kan du gjøre. Er det sang og spil og leik og tjofaderittan og drekking og hygge og sånt inni der også? Det er liksom ikke det. Det kan tenkes at det er det, men det er ikke tenkt at det skal være så veldig mye av det. Det er en sportshall, altså. Langt ifra. Er det sammenleggbart? Nei. Nei, er det fast? Nok så fast. Ja. Og er det liksom det er en institutt, det er et sted, et spesielt sted? Ja. Et rådhus, liksom? Det kan det vel sikkert også være. Et kan være et rådhus? Ja, om ikke hele huset, så... Betaler man penger for å komme inn her, og i hvert fall benyttes av de tjenester som er der inne? Det finnes det muligheter for, ja. Muligheter for det. Er det en slags hotell eller noe sånt? At man betaler penger for å komme inn, ja. Men dette er et hus som noen har laget, med dører og greier. Man kan komme gratis inn, man kan betale. Der, så, Når man er der inne... Det kan være et rådhus inne der. Er litt av poenget at man skal ta av seg på overkroppen.
Nei, men skjønner du hva jeg mener? At det, at, nei, men... Jeg lurer ikke jeg har sett det, hva jeg har sett nå! Nå slutter du! Nei, men er det en slags svømmehall eller en vannbasseng? Det er ikke sånn. Er det en offentlig bygning? Det kan det være. Men er det et sted som alle hovedstader for eksempel har? At man må liksom finne et sånt sted i enhver stor by, for ellers er det ikke en ordentlig by. Mange! Mange det er mange sånne. Av samme type hus i dag. Ja, mer eller mindre. Ja. Er det sånn offentlig toalett? Nei. Men det, nå må vi oppsummere det her. Er det dette vi skal inn i bokstavlig talt? Ja. Finns det mange av det inne i et leilighetskompleks? Ikke så mye et leilighetskompleks. Nei, men det finns inne i hus. Det mange enheter. Det altså, er det en hybel? Ja. Det er en type rom. Hybel, ja. Med trapper i? Det kan det være. Trappoppgang. Er det et rom hvor man har et sofa? Ja. Ja. Stue. Nei. En garderobe. Nei, det er for noe. Ja, er det hva slags musikk er det til dette? Det er ikke noe musikk til dette. Det er ikke noe musikk til arbeidet. Men la oss stoppe et lite. Vi skal få en sjanse, et par små sjanser til. Okay. Ja. Men kan vi være enige om at man har, når man kommer seg inn i dette rommet. Oppsummere. Ja, nå oppsummerer vi nå, ja. Dette er noe som er i et hus. Ja. Et hus. I et hus, og det kan være til og med et rådhus inni der. Jeg er ikke sikker på om det kan det altså. Der faller jeg av altså. Han sa det, jo da, det er du sikker på det, Knut? Det kan vil kanskje omformulere til litt, Trond-Viggo? Et hus inne i rådhuset? Nei, det har jeg ikke sagt. Et rådhus inne i huset? Men et slags ting. Det er som regel rådhus, det er inne i huset at det er rådhus. Snakker vi om et rom? Er det, ja, det er det vi gjør. Det er et betegnelse på et rom, et venterom. Et barnerom liksom, eller et soverom. Nei, ja, her er det noen plastikk, og det er noen... Alle riker. Alle riker, og det kan være noen dyr i den der. Jeg synes det blir så forvirret. Øppne landskap. Er det barskap? Nei. Takterrasse. Hæ? Takterrasse. Nei. Der har vi til å bo. Atrium. Glass, det er mye luft og mye... Glassveranda. Loftsleilighet. Nei, dere har ikke skjønt... Kjeller. Men, åpent landskap, det er åpent landskap. Ja, utkikstårn. Hva? Vilfang. Nei! Hva? Nei, dette går ikke. Det blir premie. Det blir premie til Gjørold Einekjær i Oslo for at han lurte panelet trill rundt. Med. Glassveranda. Kong... Torlandskap! Det var et stykke igjen der, Gitt. Det var det, men takk for innsatsen. Ja, du i like måte, det var voldsomt. Jeg ble litt forvirret da du sa du hadde sett meg sove der, skjønner du? Så, ja. Flere ganger, tror jeg. Det er ikke mulig det. Men da må programledelsen bare få lov til å takke for følge. Denne utgaven av 20 spørsmål er slutt. Panelet takker for seg, og programledelsen takker for seg, og trioen trakker for seg. Trakker, ja. Den trakker for seg. Og alle sammen takker vi vårt henrivende publikum! Yeah! Fyrstikkeske, er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha en form for tilknytning til haksted? Er det noe vi har brukt for daglig? Er det noe vi synes er ubehagelig? Kan det sages, kan det knages? Er det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål, studio 19. Med Torge i midten, trio og publikum og prydpanel. Og 20 spørsmål var ved Knut Borge, Silje Biermann, Trond-Viggo Torgersen, Lene Kongsvik Johansen, Øystein Bakke, Eivind Thoresen Skarpås, Totto Hansen, Ole Marius Melhus, Erik Sandbrotten, Stein Gjøran Østvik, Per Arne Flø, Tommy Lunde og Vivi Ness. Og for dere som vil laste ned 20 spørsmål som podcast, gå inn på nrk.no/podcast eller søk på 20 spørsmål i iTunes.